Hallo, mine damer og herrer, og hjertelig velkommen tilbake til episode 2 av L2 R2. Mitt navn er Kim Køste, og i hver episode skal vi dykke ned i en ny spillsjanger. Denne gangen er det racing som står på menyen, og det splitter nye Gran Turismo 7. Det skal burnes, det skal sladdes, og vi skal opp i skyhøye hastigheter. Men jeg nekter å råne alene, så la oss få inn dagens gjest. Han er en dekorert svømmer, han er modell, og ikke minst elsker han å leke med alt som har en motor i seg. Ta godt imot Brabrand Soli! Han er rapper og rocker, og helt sikkert mange andre fete ting som begynner på her. Velkommen på Tøyen, også kjent som Onkel P! Du ser dem av kids. Kom inn, gutter! Kom inn i stua! Thank you, thank you! Yes! Setter du deg ned? Så deilig! Sånn, herlig! Velkommen! Det var jo litt som en Eimo-exos som kom med dere inn her, her i studio. Hva var det dere pullet opp i når dere kom i dag? Jeg tror ikke jeg er det kuleste å kjøre opp med, men familiebil, ja. Du så, 5008. Ja, hva med deg på? Jeg kom med Nesoddbåten. Ja, mye plass. Jeg kjører også familiebil, ja. Men jeg prøver å selge inn hjemme at vi ikke trenger all den plassen. Ja. Far trenger sportsbil. Ja, og hvordan blir det tatt imot? Det er helt greit. Ja. Jeg ble møtt med en viss forståelse. Ja. Litt motgang. Ja. Men er det litt sånn, for jeg så at du hadde fått racing-setupet ditt i klesskapet. Ja, er det fortsatt sånn? Nei. Nei, det er ikke det. Det var bare for å blidgjøre meg i korona, tror jeg. Det ble varmt etter hvert, da. Så måtte jeg lukke døra og sitte inn i walk-in-closetet der. Jeg hadde kutta til plate og lagt opp rigg og fullpakke. Så helt nydig ut. Ja, så helt nydig ut. Jeg koste meg der. Så kjører du ikke vifte også? Det... Jeg hadde vifte. Ja, det... Uten å tulle, så hadde jeg det. Men nå er racingstolen ute, så nå er det kontroller for alle penger. Men i dag skal vi spille Gran Turismo 7. Og før vi gjør det, så bør du stille deg liksom et sånn åpningsspørsmål. Det er som jeg føler er essensielt for det her. Og det er, hvordan type sjåfør er dere på privaten? Vær ærlig nå. Så jeg har bare hatt sertifikat noen få år, så at jeg... Er det fordi du har mistet det og fått nei, det? Nei, bare vært treig i vendinga, egentlig. Ja, okay. Men så jeg kjører litt forsiktig av den grunnen også, men så synes jeg det er gøy når det går fort, da. Ja, litt sånn løs rakett, åtte må jeg si. Ja da. Nei, da jeg bare, det holder meg til noen forbikjøringer og sånn, ellers så kjører jeg som en prest, tenker jeg. Ja, ok. Går det igjen i gamingen, eller? Ja, jeg er tregg. Ja. Hva med deg, Lovras? Du, jeg er vel han der klassiske besteviseren som mener at han er best i trafikken. Ja. Så det går ikke en dag uten at jeg tuter på folk. Nei. Og hater rød lys. Alle oransje lys er grønne. Og stort sett alle kjører for sakte. Ja. Hytter du med neven? Ja, ofte. Ja, det er deilig. Har du ryket på en finger før også? Eller? Nei, det har jeg lært av min mor, at det skal man ikke gjøre. Det er du for god for. Ja, så da, hytting, det er mye bedre. Er det da sånn signalisering? Eller er det da... Altså, ligger på hornet. Ja, altså, jeg kan stå på hornet i 5 sekunder, 10 sekunder, ja. Hvis ikke folk flytter seg. Men er ikke det der litt sånn skummelt? Sorry, nå dykker vi kanskje litt for dypt ned det der, men er ikke det litt skummelt? Jeg har hørt historier om liksom, folk som har blitt hønta, ja. Når de har gjort de greiene der. Ja, men jeg er nesten han som hønter. Ja. Catcher deg i bomringen og drar deg ut av vinduet. Problemet er, jeg føler liksom at... Og som jeg sier til Anne, jeg bare, ja, men... Hvis de ikke vet det, da kan kanskje jeg hjelpe de å lære, da. De er nødt til å bruke, legge seg inn på motorveien, ikke kjøre sakte i venstre fila og sånn. Ja. Så jeg sier til han at jeg bare belærer han. Ja. Da skal vi over til en liten greie som jeg setter veldig høyt, nemlig speedrun i Astrobot. Og forrige episode så ble Thomas Hayes knust på målstreken av Stine Sentane med tiden 41,96. Tror du at dere klarer å ta dem? Altså, jeg er jo veldig dårlig på å tape, så jeg håper jo for min egen del og resten av dagen at jeg skal klare det, men... Jeg aner ikke. Nei, men det er fint, Lavrand, men jeg tenker at Paul kan begynne. Ja, det tror jeg er bra. Ja, jeg tror han har litt mer senka skuldre enn deg. Ja, altså, nervene begynner å ta meg nå. Få det på, Paul. Ta den liten kontrolleren. Hopp inn i universet der, og bare sett i gang. 3, 2, 1, and lift off. Ok.
Det som creepy at den viser ikke tiden underveis. Sneak! Sneak! Kom en tro! Oh! Ah, mistet noen hundredeler der, tror jeg. Ja, ja. Den er fin. Her vet du. Og så her kommer de tre. Nei, det er slutt. Ja, håper at du ikke glemmer at du må ratte der. Nei, det skal jeg ikke glemme. Nei. Nei, for du har ikke lyst til å bare ta dem og sette i gang med en gang. Du sitter nå og kalkulerer hvordan du skal gjøre det bedre. Ja, så nå sitter jeg og tenker bare at jeg må... Tenke sporvalg. Ja. Jeg må gå på do først. Du må gå på do først? Nervene. Ja, riktig. Ja. Sett på. Med en gang? Du kan gå på do etterpå. Ah, dæven. Greit. Med en gang, ja. Få det på. 41,96 eller 55,39, da. Skal holde det mellom de. Ja, dagens beste. Det kan vi gå for. Ja, det her er... Her rattes det, ja. Wow. Oi. Jeg glemte ikke å ratte. Nei, nei. Her rattes det. Ja, det her ser jo veldig... Ja, men det ser veldig bra ut. Popper de gratis her, da. Sånn, ja. Ja, ja. Har du sett? Ja, det er parkering, Paul. Det tror jeg er parkering, ass. Ja. Men er det nok da til å parkere seg samme? 41,96. Er det ikke sånn, da? Fytt rakker nydelig, pent levert. Hva? Det er på hundredeler! Wow. What? Jeg kan ikke tro det. What? Jeg kan ikke tro det. Det var deilig. Du kommer til å sove så godt i dag. Nå er det bare vekta her. Skjelver du på hendene? Altså, jeg får så nerver og så konkurranseinstinkt. Ja. Det er fryktelig. Gratulerer med seieren, Lavrans. Det må føles godt. Ja, det føles fantastisk. Det er alltid like godt å vinne, og alltid like vondt å tape. Ja, det er veldig bra. Før vi går videre, så skal vi ta en titt på månedens PlayStation Plus-titel. Masse deilige titler der også. Husk at de selvfølgelig er gratis for deg som har PlayStation Plus. Men nå, gutter, nå skal vi gjøre det vi egentlig har kommet hit for å gjøre. Vi skal dykke inn i Gran Turismo 7. Lavra, skal ikke du ta kontrollen og være litt sånn vår Gandalf i det opplegget her? Jeg har i hvert fall vært borte i det før. Ja, du har vært borte i det før, ja. Men jeg tenkte at vi kunne gå inn og sammen finne litt sånn en dårlig bil. En litt sånn allemannseiebil. Så skal vi se. Ja. Vi kan sortere by performance. Ja, for de står jo ganske... Vi kan jo bevege oss oppover her etter hvert. Ja, etter hvert. Ja, vi må starte på bånd. Ja, vi starter på bånd. Ja, se her, ja. Er det noe du liker, eller? Ja, den er lekker, den der Volkswagen. Den der, vet du, den ølstørte jo mamma i. 33 hester på en god dag. Ja, den er deilig. Den lå i tredje gir fra Norge til Sverige. Det er perfekt. Durer av gårde. Se på den, da. Ja, flott. Det er jo noen deilige detaljer, da. Ja, det er helt vanvittig, det interiør. Ja. Det er sinnssykt kult. Ja, bare hvor mye tid de har brukt i det her, da. Ja, la oss hoppe inn i en bane bare, da. Bare så at vi får sett litt på omgivelsen og disse modesene som vi snakket om, da. Ikke split-screen. Ikke split-screen, helt ennå. Nei. Du er så gira. Dere er så gira. Jeg kommer til å ligge og lekeslåss i sofaen her, så to unger etterpå. Ja, vi er jo her for å game, liksom. Det er derfor vi er her. Ja, dødskult. Å, se her, da. Let's go. Å, det her er nice. Ok, så... Men han ser jo ikke dum ut, da. Det går treikt, ass. Det går dødstreikt. Nå vet jeg, nå sitter det en mor hjemme i Nittedal og feller en liten tåre over at vi klarte å få med bobla. Jeg føler jeg spiller... Ja, men herlig, se på den grafikken, da. Ja, det er helt vanlig. Wow! Ja, det er pent. Ja, det er pent, ja. Og det som er digg med
det som man kanskje irriterer seg over på bilspill, er jo ofte det rundt, hvis man begynner å legge merke til det. Ja, de der 8-bit-folka som står og bare... Ja, som bare står sånn hele tiden. Ja, jeg vet det. Generisk. Men her så er det jo liksom, det ser jo ut som ordentlig folk. Ja, ja. Og det er litt hyggelig da. Du vet det går tregt, vet du, når du kan liksom sitte og se deg rundt og ta det helt manjana, manjana. Det går jo saktere enn jeg kjører på motorveien. Ja. Han her hadde jeg tuta på. Ja, det hadde du, ikke sant? Ja, ja. Altså, dette her må tunes. Ja, det må det, ikke sant? Hva tenker dere da, gutta? Dere som er proffe, hva må gjøres her? Hva det første dere hadde gjort? Ja, vi må jo øke kraften her på den bilen. Altså, vektreduksjon. Nei, altså, hvis vi skal tune ordentlig, så er det jo alltid digg å ha gode dekk. Ja, og bremser. Ja. Bremser senere, ja, med bremser og karbonbremser, hvis vi kommer oss gjennom her. Ja, men... Men er det liksom go-to? Er det, det er go-to, det er dekk. Ja, jeg føler det. Det første. Det er det man bruker spenn på. Ja, spesielt på det her Gran Turismo 7, er det jo også enda mer... sensitivt, føler jeg, på gass og sånn. Det spinner ut enda lettere enn på det forrige, så liksom, som er litt mer grep i dekka, så... Men dere begge to har spilt med ratt? Jeg har ikke spilt GT7 med ratt, men jeg hadde jo ratt i skapet mitt hjemme tidligere. Jeg har et gutterom, ja. Har du det? Ja. Der kan jeg gjøre min ting uten å plage familien. Åh, det er koselig, ass. Da får vi se, da. Ja, det kom igjen nå, da. At det er, altså... Da tipper vi på 10 her. En lang og seig runde, altså. Det var god prat. Ja, det her må fast forward. Åh, kom igjen, da! Der, ja. Ja, slett ikke verst. 3.26, da er det bare rett inn i garasjen og få på noen syke karbondeler og noen myke dekk. Ja, okay. Da må vi inn her på tuningshoppen. For du har masse spenn, Lars. 1 million kredit, så det skal holde for den her. Skal vi bare pimpe opp alt, eller? Ja, men vi må ta det litt sånn steg for steg bare. Ok, vektreduksjon er viktig. Ja. Ja, vi må starte med vektreduksjon her. Ok, så det er det vi går for først? Ja, for vi må oppgradere alle stagene. Ja. Men når man da går inn i vektreduksjon, er det da bare liksom... det er bare strimmer ned bilen. Karosseriet? Ja, rett og slett all vekt. Alt hvor det kan strippes. Ja. Så da stripper vi alt her, og så kommer vi jo stiven opp. Men det her er jo mekka for nerder, da. Ja, det er 100%. Det er jo liksom... Så går vi jo for slicks, da. Ja, ja. Racing soft. Ja. Så kan man jo nørde. Det er jo ikke mønster. Nei. Skal bite, vet du. Skal sitte... Skal bite? Ok. Skal sitte klistret i... Ja, ikke sant. Så nå er vi oppe i 34 hestekrefter. Ok. Dette går i veien. Ja, hvor vil vi ende da? Jeg har hoppet på hundrevis. Ja. Men nå begynner konkurransen allerede, ikke sant? Nå har jeg vant den tunen her. Ja, men det her er et kompisprosjekt, føler jeg. Ja, helt klart. Dere har stått i garasjen sammen og mekka dere nå. Ja, ikke sant? Ja, oi! Ja, for du er mye mer responsiv. Ja. Ja. Åh, du kutter sånn. Ja, det var en liten frekkaste. Tok en liten during. Dette er min debut på kontroll. Ja, er du uvant, eller? Får den? Ja, jeg synes det er mye mer noen twitchy, da. Eller sånn, jeg er så bare... Åja, for du? Du har bare kjørt ratt. Jeg har bare prøvd med ratt, ja. Ja, ok. Ja, men det er litt gøy, da. Da får dere begge to som prøver begge deler. Nå har du jo fått et debut til. Nå har vi ikke 50, ja. Ja. Nå får vi se golfen min forsvinne bak her, kanskje. Nei, den er ikke. Nei, det er ikke. Ok. Nei, det var ikke det. Nei. Men jeg ser jo nå, den var oppi, hva var den oppi i sted? 110? Ja, vi hadde 116 i nedoverbakken med tunnelen der. Ja, riktig. Okay. Men det går jo ikke sinnssykt fort. Nei, det gjør jo ikke det. Nå er vi jo oppe og nikker. Det blir jo... 110. Kommer det under 3 minutter. Å, kommer vi på backstraight. Hva er det vi får til på toppfart her? Tror vi greier 130. Men når var det dere, liksom først ble interessert i bil, da? Har du vært siden tidens morgen? Altså, jeg startet mitt første bilspill. Det var sånn preinstallert på Windows 95 eller noe sånt. Det heter Freak Rod. Det husker jeg. Husker du det? Ja. Hvor du skulle kjøre mot kongen. Ja, så kan du race på pink slips. Ja. Og der er det... Det var det første bilspillet som startet med tuning. Der startet du. Du måtte lese i avisa. Se på bilannonser, sånn, for det var ikke Finn, liksom, da. Ja, okay. Så da måtte du gå i avisa, og så måtte du kjøpe brukte eller nye biler, så kunne du sammenligne, og kunne pimpe bilen, kjøpe slicks, for eksempel. Ja.
Og det var jo stort sett egentlig drag race og sånn da. Mm. Men med den klassen. Vette bilen din. Ja, så kan du vedde mot vedde bilen din. Så om du visste vann, så fikk du jo bilen din. Ja, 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 ja. Så det tror jeg liksom bare startet min glede for bilspill. 3-0-3. Man kutta jo nesten et halvt minutt da. Ja, det gikk ikke. Det var mange 100 000 credits. Ja, det var en ræva boble. Ja, det vil jeg absolutt si. Jeg får håpe det kommer noen challenges med bare bobla. Ja, da er det stillestart. Ja. Men gutta, vi bare durer på med den feteste bilen da. Ja. Kan vi ikke gjøre det? Bare sånn at vi får, kjent litt på forskjellen. Den kontrasten. Ja, absolutt. Det som er kult med Gran Turismo er jo at de tillater jo de forskjellige bilprodusentene ja. Og på en måte kunne vise frem alle disse concept carsene, ikke sant? Ja, ja. Det er jo så mye konseptbiler som ikke blir noe av. Ja, som bare er for lagd for spill her også, er det ikke det? Jo, jo, det også. Og men det her er en sånn bil? Det her er en sånn konseptbil. Ok. Men det er jo det at de på en måte får muligheten til å i hvert fall virkelig gjøre litt mer, da. Ja. Det gikk litt fortere, det der. Det gjorde det. Men på, ja. Når du er på flat mark eller strekning, kan du ikke gå ut og bare, så vi får se bilen, da? For det gikk litt fort i svinga der. Wow, ok, greit. Ja, den er syk. Greit. Det er Batmobil, det der. Ja, ja. Ja, den er rå. Nei. Ja, men da kom jeg inn i bilen igjen, og da har vi sett den. Ja. Oi, spoileren må opp og lufte seg litt, også. Ja, ja. Jeg brevte. What? Men det er ikke så... Jeg tror ikke vi har på det. Men nå sa du at du kjørte bomsete, da. Okay. 2.13 med rygging. H starter litt foran, eller? Det er litt foran, ja. Ja, litt foran, ja. Jeg føler det er se greit. Se på den starten her, altså. Ja. Nå tar jeg på det. Oi, sykt! Ja, det var tankstart. Det er lett. Okay, krasjte okay. Åh! Det her er veldig gøy, for nå får vi se om dere er sånne... Om dere går inn i dere selv, eller om det blir noe drittslenging, da. Hva, da prøver du deg på ja. En sånn der? Nettopp. Ja. Nettopp. Åh, ok. Åh, dette er sprekt. Åh, det her er gøy, men det her gikk jo det her gikk fort, da. Oi, fuck. Søren, denne. Hvor lang er banen? Den er lang. Den er 7 kilometer eller noe sånt, okay. Tror jeg. Ja, men det er nice. Ei, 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 ei. Jeg har litt sånn uforutsigbare sporvalg. Ja, det er veldig. Jeg tror du aldri har kjørt her før, jo. Ei! Åh, den er vriden, den svingen her, ass. Åh, den er seig. Men dere har kjørt den bilen her før begge to, eller? Ja, i virkeligheten. Ja, ja i virkeligheten. Ja. Ja, det er i hvert fall en relativt ja. Pimpa Cayman. Ja, ja. Ja, shoutout Rudskogen og Dennis Hauger Challenge. Ja, det var gøy, ja. Faen, jeg har ikke sjans jeg på. Det her er veldig gøy. Kom igjen da! Nei. Ja, det er noen breie svinger. Ja, det er helt håpløst. Ja, ja. Hente høyde her. Ja. Skal jeg bare ramme deg i busstoppet der, eller? Den er dive-bomb. Ja, det kan... Ja, Å, den er frekk! Den er frekk, vet du! Nei! Nei! Du ble resettet. Ja, du ble det, eller? Nei. Jeg tenkte jeg skulle ta en frekk igjen. Ja, ja, ja. Du så det. Ja, ja, om jeg så det, ja. Det hadde vi alle gjort. Ja, der er det. Whose house? Det er... Hvertfall ikke mitt. Det er ditt, ja. Det er ditt hus. Ok, men nei, til ditt forslag, hvis du kjørte med alle de greiene nå. Men her kjørte jeg ganske dårlig, så... Ja. Det er jo ikke greit å si. Det er jo ikke innenfor å si. Ja, jeg gjorde det så godt jeg kunne. Ja, ikke sant? Uff, nei. Nei, det her... Nei da, det går faktisk greit. Å, du er flink, altså. Astrobot var viktigere. Ok, Lars. Da starter du. Du har valgt bane. Du har valgt bil. Alt sammen. Ja, alt sammen. Og det blir Dragon Trail og Porsche 911 GT3 RS. Riktig. Ok, og så skal du, Paul, gjøre akkurat det samme etterpå. Samme bane, samme bil. Fett. Få det på. Kjør! Yes! Hvordan synes du det går, Paul? Ja, til nå veldig bra. Ja? Jeg sitter bare og prøver å følge med, for man må være så sensitiv på pedalen og sånn. Ja. Ellers så går det opp skogs. Og hvordan er det når vi sitter og prater? Hvordan er det å få lavere ansvar når vi sitter og prater? Nei, det er ikke noe problem. Jeg tror han greier å skru også. Okay. Nå går det støkt. Det er heder og ære det her. Ja. Det er bragging rights ut året. I hvert fall. Ja, ikke sant? Ja.
En rolig instapost. Nydelig. I hvert fall, ja. Nei, nå kommer jeg til å kutte rett over her, Paul, så da, ja. Jeg gir deg tillatelse til å gjøre det sammen. Ok, greit. Det er tight. For det er egentlig ikke innenfor, eller? Jeg tror man kanskje får litt sånn straffe minutter, eller... Du nevnte noen lyd i sted, Paul. Ja, det er fantastisk lyd. Ja. Spillet har skikkelig kul motorlyd, og Playstation-headsetet er jo dritten. Ja. Go! 1.42. Ja. Det er solid. Det er bunnsolid. Det er solid. Paul, få det på. Lykke til. Time to beat. Hvordan går det? Nei, jeg må jo si meg fornøyd. Ja. Du kjører jo litt safe når du vet at du bare har én sjanse på deg. Ja. Ok, Paul. Men, vi får se. Spennende. 1.42, sant? 1.42, ja. Ja. Nå er det ghost på meg også, så da... Men det er litt... Ja, vi kan skru ned, altså. Nei, det er opp til deg sikkert. Det er opp til deg, Paul. Jeg bare kan se på at det er litt sånn sketchy å ha i rumpa. Så lenge den er bak meg, så er jeg fornøyd. Ja, ikke sant? Jeg kan skru ned for deg, hvis du vil det. Ja, vet du hva? Er det lett? Ja. Der, ja. Oh, ja. Nice. Fent levert. Ja, ok. Du har en mulligan, da. Du har en mulligan. Ok, let's go. Den regelen liker jeg. Ja, den er viktig. Den er fin, ja. Det var han der igjen, da. Kom igjen, da. Det er sånn når du kjører med én fot på. Du får ikke gassen, nei, du får ikke foten din av gassen. Men hvorfor én fot? Det er automatlappen, kids. Nei, du må bare lære deg å kjøre med to bein på. Men har du aldri kjørt manuelt på? Nei. Bare på Gran Turismo, sier. Bare på Gran Turismo, ja. Nei, dette var håpløst. Ikke gi deg. Jeg begynner å tvile på min egen teknikk. For hvilken teknikk er det du bruker? Høyre-teknikken. Ja. Kustende antall føtter. Effektivt. Sånn. Nå er det full gass i tillegg til bremsen. Nei, hva mener du? Nei, det gikk bra nå, men i starten. Du kan se på break-inputs og sånt. Okay. Nede til mellom radaren der. Okay, ja. Så har du brems til venstre og gass til høyre der. Oh, ja, ok. Ja, der er jeg. Ja, ikke sant. Det handler ikke om å vinne, da, gutter. Nei, det er sant det, altså. Det er veldig sant. Det er klart det er gøy å ta på. Veldig bra. Ja, men det er supert. Ja, det er trist. Nei, det er bra. Det er pentert. Men du, kjære seer der hjemme, har vel sikkert lyst til å vinne en PlayStation 5. Og måten du kan gjøre det på er å gå inn på min siste video på TikTok, kommentere hvem du synes var den beste sjåføren av Lavrans og Onkel, og kom gjerne med forslag til challenger vi kan ha i neste episode. Og så trekkes vinneren 31. april. Så enkelt er det. Folkens, i hver episode så gir jo jeg gjestene mine en ekstra liten utfordring, og i denne episoden så er det en av disse. Og hvilke av disse utfordringene det blir, det er det jo da mitt kjære lykkehjul som avgjør. Så Thomas, har ikke du lyst til å komme inn med Kims lykkehjul? Med Kims lykkehjul, ja. Med Kims lykkehjul? Ja. Jeg vet, det er vakkert. Kult navn. Har du lyst til å spinne det for meg også? Så er det en lykkehjul. Thanks, my man. Ja, det blir spennende å se da, gutter. Hva dere skal gjøre i dag. Den stopper på... Det blir altså da... Jeg lander på firkant, og da kan jeg fortelle dere at dere skal gjøre akkurat det dere har gjort nå, men med opp-ned-briller. Ja, Lovras, det var liksom å se deg i svømmehallen, dette her. Ja, det er akkurat det samme. Ikke helt uskjent for deg. Nei. Svømmebriller har jeg hatt på før. Ja, ikke så. Du synes det er gøy å se på meg også, ser jeg. Ja. Men du, kan ikke du bare komme i gang, da? Ja, det lurer jeg nesten på om jeg skal kjøre sånn her. Og så skal du kjøre to runder, bare for å få vare. Ja, så jeg får to sjanser. Få det på. Vi gleder oss. Ja, greit. Spennende. Å, fy faen. Ja. Unnskyld. Kan du si, altså. Det er noe helt annet! Det er noe jeg har borti. Er det der av veien? Å, helvete! Kan vi jo si til våre kjære seere da, at vi valgte jo med vilje en litt kort bane. Vi dro en liten tur til Japan, fant en herlig liten rakker der. Altså... Jo, men...
Nei, og nå kommer det leie. Det blir dyst hvis han får det til, da. Han har den, da. Wow! Nei, jeg ser jo der. Nei! What? Det er jo imponerende på. Hæ? Ja, han herjer. Okay, ja, jo. Og så er det så smalt her også, vet du. Jeg ser jo... Hæ? Ja, ikke sant. Jeg ser jo bare halve... Ok, klar for en fast lap nå, eller? Ja, gjerne det. Gjerne det. Da er vi i gang. Wow. Nå er den på. Jeg hadde vært klam i hendene hvis jeg hadde vært der, Spott. Åh, wow. Ja, for den, den svingen her klarte du bedre nå. Minus betyr det da at han er 2 sekunder kjappere. Ja, tror du ikke det? Jo. Sweet. Åh, wow! Ok. Altså, nå bruker jeg alt jeg har av hjernekapasitet. Akons. Du kommer til å være utmattet etterpå. Nei. Åh, der er det. Du kjør. Nei. Åh, Lavras. Kanskje det går. Nei! For det kunne jo gått. Det kunne jo faktisk gått. Får jeg en runde til, eller? Nei, du gjør ikke det, Lavras. Ikke? Nei, du gjør ikke det. Du gjør ikke det, altså. Du står med 1.13. Paul, det er din tur. Altså, det der er noe av det kjinkeste. Nå må du reise deg opp sakte så du ikke går i bakken. Nå ser du på meg at det er litt... Ja, det var helt sinnssykt. Sånn, ja. Paul, få det på. Lykke til, da. Ja, takk. Ok. Til grisen. Opp ned, Brils. Ser jo helt formann ut, da. Med de brillene der. Der, da. Rett opp i Star Trek og bare dure inn i verdensrommet. Ok. 1.13, Paul. 1.13 etter det. Nei, altså... Jeg ser ingenting, jeg. Nei. Hæ? Hvordan gjorde du dette her, Lavrans? Jeg må se, ja. Altså, det var hodet mitt bare... Det måtte vende seg til en verden opp ned, da. Du får 2 runder, Paul. Ja. Nei, altså, jeg trenger ikke 2 runder, jeg. Nei. Altså, du trenger ikke 2 runder fordi du tenker at dette kommer til å gå så bra, eller? Ja, det var cocky, synes jeg. Ja, jeg skjønner ikke helt, liksom... Nei, altså, jeg mente at... Hva var motivasjonen for det utslagene der? Jeg mente at... Nei, altså, fuck. Jeg ser ingenting. Nei. Kom igjen. Ja, men du svinger jo riktig vei nå, da. Se på hodet til Paul i forhold til at han ser litt inn i svingen, ikke sant? Ja, ja, ja. Og da, når du plutselig begynner å se, så blir du litt skjev, og så lister du vekk helt, da. Er det lov å trekke seg? Du har to... Du kan trekke, du kan begynne, altså hvis du vil det, så kan du begynne på runde nummer 2 nå. Det er greit for meg. Kan vi ikke bare gjøre det til sånn... Ja, du... Nei, ikke lov å trekke seg, får jeg på øret her nå, så da er det bare å... Det er ikke lov. Søren, det er verst. Det driter vi. Det er, eller jeg mener, unnskyld, det er ikke greit. Altså, rolig, rolig høyre nå. Og, nei, jeg ser ingenting. Nei. Nei, det er helt fint. Stå i det, Paul. Vi er med deg. Tenk deg, du ser liksom egentlig bare halve skjermen. Nei, skal jeg her eller hvor? Ja, du skal venstre der, ja. Mm. Så du må liksom velge om du vil se... Jeg synes det er noe der. Det er ikke jeg opp eller oppe, da. Og så må du bevege hodet ditt deretter. Ja, det var helt fryktelig. Ja, atelig. Men fin den, og så legger du om hardt, da. Ja, det var der, ja. Se på det, ja. Ja, ja, ja. Nesten. Ja. Se her, ja. For du var på 1. Ja, jeg var det. Det var det, altså. Og hadde vel gått kanskje til og med under et 10 på den siste runden. Ja. Hvis jeg ikke hadde kjørt rett i pitbull. Hvor skal jeg nå? Høyre. Ja, snakke sånn. Jeg føler jo nå, føler jeg du har fått noe. Skal du bare gønne på nå, eller Paul? Bare få på runde nummer 2 her. Jeg må prøve å holde liksom huet stille der hvor jeg ser. Ja. Ja, snakke sånn. Nå var du jo rågod, Paul. Ja, var jeg det? Var det bondpinne? Er det? Oi. Ja, du tar meg nå. Jeg tror jeg hadde dårlig sving her. Jeg hadde litt bedre enn det, da. Jeg blir... Jeg blir båtsjuk. Jeg blir båtsjuk. Ja, jeg blir dårlig. Du er i mål nå. Ja, da... Boom. Der er vi, vet du! Fy faen! Ja, ja. Det ble ikke seier denne gang. Men gratulerer til deg, Lavras. Det var viktig på det. Kan jeg bare få de greiene her, så jeg tar avtalen min. Sånn. Åh, herlig. Åh, wow. Ok, greit. Hvor er stjerne mine? Der er det. Tusen hjertelig takk for at dere ble med oss på denne episoden også. Og slepp av Gran Turismo nummer 7. Det lukter svidd gummi i studio. Jeg håper at dere vender tilbake neste gang. Husk å like, kommenter og abonner på kanalen. Takk til dere, hvor enn dere er, for at dere kom. Ha det bra.